Hallo alle sammen, det Matboksen her. Velkommen tilbake til Pokémon Violet. Jo, i siste episode kom vi oss frem til Zabapiko, og jeg tror vi skippet over en del av dette, sånn at jeg ikke skulle bli sidetracked, så nå skal vi gå mot Team Star sin Poison Base, ser vi ut som. Men vi kan ta en liten tur rundt Zabapiko mens vi er her. Skal vi se, jeg tror ikke det er så veldig mye spennende her, men det går inn å kjøpe liksom sandwicher og greier. Så det er jo spennende det. Åh, dude, hva skjer nå? Åh, den gjerde der, det så ikke jeg. Men dude, jeg føler ikke at jeg har penger til å kjøpe ting, egentlig. Nei, vet du hva? Vi har ikke penger til å kjøpe sandwich-ingredienser. Det er sånn post-game-material, det føler jeg. Jeg føler ikke at det er noe jeg har råd til å bruke pengene mine på nå, altså. Jeg kan ikke bruke pengene på sandwicher. Jeg har mer viktige ting å bruke pengene mine på. Som pokeballer og slike ting. Dude, går det faktisk an å ta taxiene? For her har vi faktisk en taxi. Ja. Han bare forteller meg at jeg må åpne mappen, men det visste jeg fra før. Jeg har gjort det mange ganger. Rocky helmet. Oh, so very nice. Ice cream. Åh, du, det har vært godt med... Hva er det du... Nei, du ser ikke ice cream. Jo, du ser ice cream. Den gir sånn power og greier, ja. Du, hvorfor ser du ikke en XP point poison type? Det hadde jeg trengt nå, egentlig. Du ser ikke noe spennende. Hva med deg som selger... Du selger det? Selger du også ice cream? What? Rett ved siden av hverandre. Er det ikke noen encounter power? Hvorfor er det ingen av dere som er en encounter power? Det er en person her som spør om å trade ting. Jeg tror ikke jeg har det den trenger. Hei der, unge! Jeg samler på merkelige greier, og jeg elsker sinnestid. Jeg har en mørk historie, kan vi si. Den er din for 10 sinnestid-chips. Jeg tror ikke jeg har en eneste sinnestid-chips, men det er masse sinnestid... Jeg tror faktisk det er Sinisty i nærheten her. Jeg mener at jeg så Sinisty som fikk så lenge siden i hvert fall. Jeg tror de er i nærheten her. Du kan bytte de mot en sånn ting for å utvikle en spesifikk Pokémon. Men du, jeg må ikke denne veien her. For hvis jeg går denne veien, så blir jeg bare mer og mer sidetrack. Her har vi faktisk en Sinisty. Kom igjen, gå og ta den Toadscroll. Der fikk vi en hel Sinisty-ship. Men da vet dere at det er Sinisty liksom rett rundt byen her. Så det er egentlig bare å... Være her til du får 10, så kan du bytte med den personen og få whatever det er den personen gir deg. Så det er veldig nice. Der fikk vi en Steel Terror Shard. Dette er en relativt liten by, så det er ikke så veldig mye å se her, egentlig. Vi har sett det meste som er her. Jeg vet ikke om det er noen flere butikker her oppe. Tvilsomt. Det er et Pokémon-senter til her. Ellers så tror jeg ikke det er noe særlig spørsmål. Spennende her. Jeg lurer på om det er en eller annen person som trader noe. Husker ikke helt. Jeg føler at det er en eller annen person som trader noe her, men jeg er ikke helt sikker. Da går vi videre mot Team Star sin Dark Base. Snom! Snom, hva er det du gjør her? Halla, Snom. Hva er det du gjør her? Åja, jeg skjønner. Jeg skjønner litt hvorfor det er her. Vi nærmer oss Snøfjellet. Hvor er Team Star Basen? Er det en... Hæ? Vent, la meg ta ut kartet mitt. Åh, den er der! Ok. For jeg begynte nesten å gå opp den veien her, men vi må litt til siden, faktisk. Så vi må til høyre. Men vi kan jo ta en liten tur opp fjellet først. Vi kan ta en pokeball, og så kan vi prøve å utfordre den treneren her, kanskje. Jeg hørte at Rhyme, den verdenskjente rapperen, har en konsert i Montenegro. Sarah the Musician. Ok, hva er det hun sender ut? Hun sender ut Toxtricity. Passer meg ypperlig. Oh my god, de passer meg kjempebra. Hvis jeg bruker Mudshot, så er det quadruple effektiv. Ha! Smak på den Toxtricity. Du hadde ingen sjanse i dette jordhavet. Vi fikk masse experience. Prize money, og jeg må fortsatt få Amulet Coin. Men det har jeg ikke. Dude, her har vi faktisk... Her har vi en ny Pokémon som vi ikke har sett enda. Dette er... Si Toddle eller noe? Ja, dette er Sitoddle. Dette er en Ice-type Pokémon. Det er liksom ingen perfekte steder å være. Ugin er liksom overalt. Jeg mener, vi får bare prøve. Det er liksom... Det er veldig vanskelig å finne hvor jeg skal plassere meg, merker jeg. Akkurat å spille her, hvor jeg skal plassere facecammet. Jeg føler at det er i veien uansett hvor jeg er den. Og det er level 34, så det er ganske høy level for en wild Pokémon. Så jeg håper jeg klarer å ta den Team Starbasen. Jeg er ikke helt sikker på hvor høye leveler de er. Åh. Sånn bounce. Kan jeg kaste pokeball på den da?
Kan det? Jeg usikker. La oss prøve å kaste en Great Ball. Å, det går ikke, nei. Ok. I see how it is. Vet du hva? Da bryr jeg meg om det, så stikker vi. Ha det bra. Uansett så har jeg ikke tenkt annet på lag, men her har vi et lys. Det en Greaver in the wild. Jeg gidder ikke encounter den, fordi vi har funnet den i et terror raid. Her har vi en Greaver. Det som litt kult med de at hvis du ser et lys som stikker opp på bakken, så det mest sannsynlig en Greaver. Åh, jeg har litt lyst til å ha en Greaver på laget, for den ganske kul, men... Jeg liker laget mitt som det nå, da. Men det liksom ikke nok plass, synes jeg, med bare 6 party members. Jeg føler det blir litt lite. Men jo, nå går jeg liksom off track igjen. Det ikke det som meningen. Jeg skal jo ikke opp fjellet enda, egentlig. Så måtte det komme en snøstorm, da. Det jo perfekt, da. I stedet for å gå opp fjellet, så får vi gå til høyre her, da. For det vel hit vi skal, for å komme oss til Team Star sin base. Oh my god, vi fikk Psy Beam. Du, det trenger en Psychic type Pokémon, egentlig, ass. Merker jeg. Jeg kunne trengt en Psychic type Pokémon. Dude, hvor denne skaven egentlig? Dude, jeg tror faktisk jeg må gå rundt. Jeg må komme bort hit, tror jeg. Fordi det liksom en fjellskjede her, så jeg tror ikke jeg kommer dit med mindre jeg går dit, så vi får gå denne veien. Ok, vi hopper her, så vi bare tar turen bortover mot det Pokémon-senteret da. Da var jeg vist litt... jeg trodde jeg gikk riktig vei. Når jeg gikk mot byen for å komme meg liksom til denne basen her, men det var det tydeligvis ikke. Men der ser jeg lokasjonen vår, det Pokémon-senteret. Ortworm så sykt kul, og her har vi også team... Voltorb! Det som kult med Voltorbene at de faktisk selvdestruerer Out in the Wild. Jeg vet ikke, jeg bare syns... Jeg bare syns det litt kult. Det litt kult, hvis du går i nærheten liksom av en Voltorb, så begynner den å selvdestruere. Se, den bare self-destructor. Jeg syns det litt kult, jeg skulle ønske man tok damage, liksom... Fordi det hadde vært litt realistisk. Det blir sånn at hvis du ble eksplodert av en Voltorb, at du ble sendt til Pokémon-senteret, at du ble wiped ut, liksom. Jeg føler at det hadde vært mer logisk. Oi, du, her var det mye Pokémon, men jeg skal ikke være her. Vi får komme oss inn her, når vi endelig i nærheten. Så vi faktisk går inn i basen nå, tenker jeg. Nå nærmer vi oss Team Star sin Poison-base. Matboksen. Hei, direktor Clavel. Som jeg fortalte deg før, navnet Clive. Vær så snill, ikke glem det. Nå, la oss ta opp samtalen som vi forlot senere, eller forlot tidligere. Som jeg nevnte, har jeg blitt med i operasjon Starfall for å løse en vanskelig situasjon og for å finne ut grunnen bak Team Star sin oppførsel. Og det viktigste av alt, så vil vi vite hvorfor studentene i Team Star har stoppet å komme til skolen. Og akkurat som Cassiopeia, så vil jeg at teamet skal løse alt for godt. Siden jeg ble med i Operasjon Starfall sammen med deg, så har jeg allerede hatt litt suksess med å åpne opp en dialog med Team Star. Og jeg tror jeg begynner å forstå ting mer klart nå. Men jeg trenger fortsatt mer informasjon. Det hvorfor jeg trenger å snakke med studentene fra Team Stars andre squads også. Hvis du tenker å utfordre en annen base, bare vet at du har meg som backup. Til da, vi ses senere i matboksen. Director Clavel i skaven også? Ok, nå har jeg en ny kul skog. Disse trærne kule og sånt. Hva var dette? Ja, den kom av da. Disse trærne litt kule at det liksom farget og sånt, men... Det ser skikkelig revet ut up close. Og spesielt siden at de lagde en egen sånn animert video av Graphii, og der var trærne skikkelig amazing looking, ikke sant? Men i spillet så ser de ikke veldig fine ut. Hva er dette for noe? Åh, det er den, ja. Ja, her er vi en Graphii forresten. Vi kan jo encounter den nå, for den har vi ikke møtt på enda. Dette er en Graphii. Jeg skjønner ikke hvordan en musa blir til en apekatt. Jeg skjønner ikke helt evolusjonen der, men greit. Dette er en Graphii. Jeg tror den poison. Jeg vet ikke om den kunne poison eller ikke. Vi kan jo fange den for mors skyld. Jeg tror ikke jeg kommer til å bruke den. Oi. Den poison og bug? Den kan ikke være bug. Det kan vel ikke være. Dude, jeg har en premier ball. Why not? Eller heal ball.
går sikkert dårlig for en level 30, men liksom må ikke så vel bruke en heal ball. Nei, funket ikke. Å nei, ikke drep Toadscruel min da. Det er noe med at, la oss bruke den duskballen vi har. Det burde funke bra nå som det er natt. Gå inn i ballen, Grafaiai. Jeg vil bare vite hvordan typing du er. Dude, jeg bruker en Great Ball, jeg gidder ikke å bruke Ultraballen min i hvert fall. Der fanget vi i hvert fall Grafaiai, jeg skal bare se hvordan typing der. Den er poison i hvert fall, men er det noe mer? Eller er den kun poison? Litt usikker. Delfini lærte Encore. Poison Normal, det betyr at den er immun mot Ghost Types. Det er faktisk ganske nice. Men som sagt, jeg har egentlig ikke lyst til å ha den med på laget. Men den hitta mye sterkere enn jeg trodde, altså. Faktisk, jeg var sånn overrasket over hvor mye den klarte å skade Toadscruelen min. Da føler jeg meg ganske klar til å prøve å utfordre basen. Så la oss bare kjøre rett mot dit. Dude, hvor er inngangen til basen? Jeg har en base å infiltrere. Der, tror jeg fant den. Gjør man tjeneste å gå hjem allerede? Nei, jeg vil se sjefen av Navi-skåden. Ta meg til Don Atticus. Som jeg sa, unge, sjefen fortalte meg å ikke la noen utsidere gjennom disse portene. Og det inkluderer deg. Jeg bryr meg ikke, jeg forlater ikke... Jeg kommer ikke til å rikke meg flekken før jeg får snakke med Don Atticus. Død, gi meg en pause av din lille tulling. Hæ? Å, fantastisk. Her kommer enda en rando for å ødelegge dagen min. Jeg trodde ikke grunt-arbeid for Team Star Newbie skulle være så mye arbeid. Vent litt, Mr. Grunt. Jeg tror denne gutten kanskje er matboksen. Vent, matboksen? Ungen som yppet en fight med Team Star. Gjør det klart å bli raided. Jeg visste det. Oh boy, dette er ikke bra. Alle i basen så fortsatt siden vi var oppe hele natten og spilte videospill. Overlatet til meg, Mr. Grunt. Jeg skal kjøpe deg litt tid så du kan gå og vekke opp de andre. Ja, og vær innenfor deg, ja. Don Atticus vil være i fare hvis ingen er her for å beskytte basen. Jeg skylder den mannen livet mitt. Han er min kjære kompadre. Og når krisen kaller, så har man ikke noe annet valg enn å stå opp for de som man har nær seg, uansett kostnaden. Ja, jeg har ingen anelse om hva du snakker om, kid, men takk for assistansen. Ok, din skurk. Hvis du heter Don Atticus, så må du være klar for å føle min vrede. Ok, så han sender en gulpin. Vi bruker Mudshot med Toadscruel. Det var en riktig one-hit KO da der, og en critical hit i tillegg. Ikke verst, ikke verst. Hvilken Pokémon kommer ut nå? Det er en Shroodle! Vi kan fortsette med Toadscruel ute. Jeg tror det skal funke ganske så bra. Ok, vi bruker enda Mudshot. Jeg kommer fortsatt ikke over at en mus kan bli til en apekatt, men whatever. Uvarm og dille vil lære Shadow Ball. Ja! Det kan vi godt lære. Vi blir kvitt round, så lærer vi Shadow Ball. Og Shadow Ball er et veldig bra angrep, egentlig. Very nice. Lærer meg gledelig det. Vi beseiret Pokémon-trener Josef. Jeg snakker stort, men jeg er ingen kjemper. Eller kriger, eller whatever. Don Atticus, beklager, jeg feilet deg. Matboksen, er du i orden? Jeg sto og så på, men jeg hørte masse bulder og bråk. Jeg ble bekymret at noe kanskje hadde skjedd med deg her borte. Å, du, det er ikke fair, du hadde backup hele den tiden. Er denne gutten en av akademiets studenter? Det ser ikke ut som han er fra Team Star. Det stemmer, jeg er ikke et medlem av Team Star.
Men Don Atticus er min compadre. Jeg må møte ham uansett hva. Vel, tydeligvis har du dine grunner for at du her. Matboksen, jeg vil stille denne gutten en spørsmål. Du kan gå inn imens. Kan jeg låne deg for en liten chat, mannen min? Ikke bekymre deg, jeg skal ikke spise deg. Eller bite deg, whatever. Bra jobbet med Garden. På innsiden av basen så det Team Star's Poison Crew, Navi-squaden. Bossen deres Atticus designer antrekket for hele laget. Du kan se at han er ganske fingernem. Fyren er også litt eksentrisk. Du kan aldri fortelle hva han kommer til å gjøre neste gang. Så siden vi ikke kan antyde hva han kommer til å gjøre, så må du bare ta ut så mange squads-pokémon som du kan til han viser ansiktet sitt. Ring på bjellen på gatesene når du klar for operasjonen til å starte. Bla bla bla. Off the map with this Navi squad. Ok, folkens. Vi klare til å infiltrere Navi squaden? Og ta ut enda en av Team Stars baser. La oss gjøre det, folkens. Det var en kjapp samtale, Clive. Det virker som folkene bak operasjon Starfall prøver endelig å gjøre et move mot basen vår. Dere vet hva det betyr, gang. Det på tide at vi skal skinne så lyst vi kan. Og revenge våre teammates. Og hei, lille inntrenger, bare så du vet det. Hvis du har skills til å besære 30 av våre Pokémon på under 10 minutter, så kan denne sjefen bestemme at du er verdig nok til å møte han i person. Brekk beinet ditt, da. På ekte. Ok, folkens, vi klare til å besære 30 Pokémon? Jeg det. Toadscroll klar. Kom igjen, Toadscroll. Ta ut Grimer og Viperne. Du kan gå dit. Og så det Rumpetroll. Rumpetroll. Ta disse gullpinnene. Du, jeg lurer på om disse kan være psychic. Nei. Shiny. Jeg lurer på om disse kan være shiny. Det var skikkelig teit hvis de ikke kan være shiny, så kan man ikke fange dem. Og Rumpetroll, kom igjen. Det flere her. Survivors og Grimers. Å nei. Klofer mister litt liv. Det ikke bra. Vi setter Toadscroll bort dit. Her en Pokémon. Kom igjen, Klof. Jeg vet du kan klare det. Ta de. Og Grafoyai. Kom igjen, Rumpetroll. Ok, ingen av mine Pokémon har blitt besært enda. Det veldig bra. Skull. Det ser ut som Skull klarer seg ganske bra i hvert fall. Klof. Disse her. Det var veldig dumt egentlig å sende de imot. Oi. Nei, kom tilbake. Jeg må bruke automaten. Jeg må heal opp Klof. Kom igjen, Klof. Bli healed. Det burde vært sånn at du i hvert fall fikk en penalty i tiden, da. Hvis du brukte winning-maskinen. Jeg tror ikke du gjør det, heller. Det burde liksom vært én negativ effekt ved å liksom bruke det. Fordi jeg kan ikke skjønne at det går inn å bruke over 10 minutter på det her. For det jo ikke noe vanskelig i det hele tatt. Jeg minner, så lenge du har høy nok level Pokémon og riktig Pokémon, så jo dette ikke vanskelig i det hele tatt. Ok, jeg ser Rumpetroll der borte, men hvor Pokémon? Jeg trenger én Pokémon til. Hallo? Gi meg en Pokémon, da! Dude, seriøst, hvor Pokémon? Jeg trenger én Pokémon til. Excuse me. Ok, takk. Thank you very much. Dette var det eneste jeg lette etter, og da ser jeg faktisk en Gimmigold. Tviler litt på at jeg faktisk får lov til å fange den nå. Dude, han alt for høy level til det her, altså. Vi må hente sjefen. Unnskyld min sudden entry. Dette Atticus. Du den røveren matboksen, skjønte jeg.
Du har noen nerver å ta med tennene dine her mot Team Star. Kom, din skurk! Møt giften til din velfortjente skjebne. En garde! Det kun straff som venter deg, din wretch! En plage i huset! Ok, så her det Atticus, som sender ut en skønt der, kan ha fire Pokémon. Det kan bli vanskelig, vi bruker Mudshot. Den var litt tanky. Hva den kommer til å bruke mot meg da? Toxic? Nei! Det er plagsomt. Ok, du, Toadstool. Du må bare få inn ett angrep til, sånn at vi kan bytte deg ut litt. Come on. Jeg vet du kan klare det. Ok, vi beseiret Skuntaken. Kan jeg bytte, eller får jeg ikke lov? Jeg husker ikke. Får lov til å bytte mellom kampene? Husker ikke helt, ass. Ok, han skal sende en møkk. Dude, hva skal jeg sende da, egentlig? Og Romptroll er også Mudshot, da. Vi sender et rumpetroll. Ok, men dude, hva er attacken på disse 80? Da bruker jeg hele Discharge. Det er ikke noe viss å bruke den selv om den er super effektiv da. Jeg tror det mye bedre for meg å bruke Discharge. Think? Jeg håper det riktig valg. nei, Slush Wave. Ok, det gjorde ikke så mye skade. Noen angrep kan poison deg bare ved å ta på deg. Vri deg i... Nei, jeg vet ikke. Ja, stemmer. Vi har litt leftovers. Vi får litt liv der. Vi prøver en discharge til. Så kan vi avslutte med en volt charge, kanskje. Jeg vet ikke om det vits. Litt usikker. Nei. Dette her er så irriterende at alle blir poisoned. Jeg tror jeg skal volt switche til en annen. For deretter å heale opp skew fra poisonen hans. Jeg bruker volt switch. Jeg håper det er nok til å drepe den. Eller feinte den. Ok, bra. Very good. Møkk er feintet. Og så sender vi Romptroll tilbake i partyet mitt. Hvem skal vi sende ut da, tror jeg? Vi sender ut... Delfine, det er ikke så farlig om du blir borte, alt jeg på å si, så sender ut deg. Ja. Nei, jeg skulle ikke switche. Jeg tenker å sende ut en Rever Room. Ok, greit nok. Jeg må bruke denne tiden til å... Bruke en antidote på skjul her. Ok, da har vi han klar. Skal vi se. Hva den Charmen gjør igjen? Den... Ok, lowers attack stat. Ikke så veldig spennende, egentlig. Vet du hva? Jeg tror jeg bare skal bruke Delfini til å heale opp litt forskjellig her, altså. Vi kan bruke en full restore på Rumpetroll. Da blir Kit både poison og full heal. Den blir ikke Bulldoze. Sorry, Delfine, for at du tar alle disse tankene nå, men vi trenger å få healt opp noen viktige Pokémon, holdt jeg på å si. Sånn, da føler jeg meg klar. Ok, så den er poison og... Jeg tror Rever Room er poison og steel. Så da... Er low kick bra da? Jeg husker ikke helt. Vi prøver å sende Monkey. Jeg vet det er super effektivt mot steel, men jeg husker ikke om det er
det kan være at det not very effective mot poison. Jeg husker ikke helt, ass. Vi prøver. Ja, ok, så det neutral, men det gjorde faktisk grei skala likevel. Det gjorde den også, men nå forsvinner den. Ok, nice. Vi beser et river room. Åh, dude, det som irriterer seg du får ikke experience. Så du vil gi meg min egen smak av min egen gift? Fint! Jeg skal holde ut en bitter slutt. Not very effective, ja. Ok, la oss bare bruke Rage Fist. Bare for å bruke Rage Fist. Oi, hva er det du gjør? Noxious Torque? Dude, har den Star-mobilen? Har de egne angrep som ingen andre Pokémon lærer? Jeg føler de har det. Det har jeg ikke googlet egentlig, men jeg tror de har egne angrep som ingen andre Pokémon har. Og det litt kult bare det. Åh, nei! Så klart har han Toxic Debris. Hvorfor skulle han ikke hatt det? What? Hvorfor døde den? Var den døda? Var den, det var ikke poison den der? Skjønner jeg ingenting. Ok, må vi sende ut noe? Ok, vi sender ut Skull og håper det beste. Nå blir den poison da. Veldig teit etter jeg ga den til deg, så blir poison nå. Det er veldig fint. Ok, la oss se. Dude, jeg må faktisk sjekke hvordan typing. Den er Ground Terra-type. Det passer meg bra. Vi prøver. Vi tar Terrastalizer, og så bruker vi Mudshot. Du, jeg digger den hatten der til ground-typen. Det ser ut som en slags mushroom hat. Jeg synes den veldig kul. Åh, poison er not very effective. What? Er det? Åh, det er kanskje det mot ground. Ja, for nå er jeg ikke grass lenger, nei. Stemmer det? Nå er jeg kun ground-type. Ok, jeg bare holder ut. Fordi Screechen, det er bare defense, så det er ikke noe vits å bruke den, egentlig. For alle mine angrep er jo special. Oh, du, hvis jeg treffer med en mudshot til, så burde den feinte, da. Den bruker flame charge. Det gjør den raskere, da. Men den har jo fått to speeddrops, så vidt jeg vet, av mudshot, så jeg håper jeg fortsatt raskest. Og bra jobbet, Skull. Jeg tror vi får ut den, ass. Vi gjorde det. Der beseiret vi Navi Star Mobile. Unnskyld meg, mine venner. Beklager. Det tok veldig lang tid å få tak i de nødvendige materialene. Wow, sick! Disse skoene er insane! Ah ja, angrepet Flame Charge var en muse for de delene der, ja. Dette antrekket er alt jeg noensinne hadde trodd det skulle være. Tusen hjertelig takk! Jeg ønsket kun å lage et kostyme verdig av din fantastiske indre flamme, Eri. Hvis dette er likt med din visjon, så er jeg fornøyd. Det virker som at antrekkene våre er ferdig. Takk så mye, Atticus. Med dere som ser som absolute beasts, så vil alle som krosser oss være svettende... Hæ? Så alle som krosser oss svette kuler, ja vel. Du er så flink med disse crafty tingene, Atticus. De folkene som mobbet deg fordi de geeket ut over gammeldagse ting, de er helt spikspennende gærne, altså. Måten av ninjaen er en tøffen med torner. Jeg hverken forventer eller trenger sympati fra de uraffinerte smågrusene. Oh, nå ser det som Atticus har fått en flamme under rumpa. Pass deg, verden! Atticus har kampord, ass. Jeg har ikke hørt på haterne, Atticus. Jeg tror det er kjempekul, eller synes det er kjempekul. Ok, gang, la oss bevege oss til neste steg.
Det på tide å putte ryggen i det I vår kamptrening, så vi klare for Operasjon Star. Vi må være sterke enn alle andre I laget. Det det en sjef betyr. Virkelig. Og jeg vil gjøre mitt beste for å putte hjerten og sjelen min til å fintune mine kampskills. For lagets skyld, så vil jeg gi mitt hjerte og sjel. Men jeg kan ikke nekte reglene. Koden må bli adlydet. Og derfor denne badgen ikke min lenger. Den nå din. Ta denne tingen også. Det har en teknikk som tillater å dekke motstanderne sine I ekle greier. Junkshot, og det sykt kraftig, men det veldig dårlig accuracy på det. Matboksen navnet, det ikke? Du har beseiret meg, men din seier lagde ikke noe bitterness. Men seieren din lagde ikke noe bitterhet for meg, fordi den var så briljant. Don Atticus? Min kompadre? Det virker som den lille fyren døde etter å snakke med deg I ansikt mot ansikt. Don Atticus, vær så snill hør på hva jeg har å si. Jeg trenger kun et øyeblikk. Hva som fikk deg hele denne veien hit? Jeg kom for å hjelpe deg. Hvis du ikke starter å komme til klassen igjen, så kommer du til å bli utvist fra akademiet, stemmer ikke det? Når de andre ungene på skolen og jeg ble mobbet skikkelig bad, så var det du og resten av Team Star som reddet oss. Takket være operasjonen deres, så kunne vi gå på skolen igjen. Hvis du ble utvist for å være de snille fyrene, så hadde det vært det verste som noensinne hadde skjedd. Tilgi meg. Har du ikke hørt noe fra den store sjefen? Nei. Jeg har ikke hørt et så mye som et visk siden den dagen. Uten den store sjefen så kan ikke Team Star fortsette. Og uten laget så vil det lyse og gledelige studentlivet vi søker være utenfor vår reach. Vi har ikke noe annet valg enn å beskytte basene til den store sjefen returnerer. Stoler dere virkelig så mye på den store sjefen deres? Hvem de? I sannhet så det ingen av oss som har møtt dem I flesk og duppe. Men ved deres egen ord så det en recluse som resten av oss. Og det virker som mobbing grunnen. Det helt forferdelig. Selv navnet og ansiktet deres ukjent til oss, så de fortsatt vår compadre, eller comrade. Og hvis eneste valg å fortsette oppholdet av basene for å vente på at dem skal komme tilbake en gang. Så det derfor de ikke kommer til skolen. Men fortsatt, ikke tro at Team Star det eneste har Don Atticus. Du har en livslang compadre I meg, og ikke glem det. Min compadre, jeg skylder deg mye. Det virker som jeg et steg nærmere til å finne ut sannheten om Team Stars truancy. Og mobbingen på akademiet, men viktigere. Jeg kan ikke tro at jeg hadde ingen anelse om disse problemene som studentene sliter med. De har vennskap de holder kjært, og grunner for at de oppfører seg på den måten de gjør det. Jeg kunne bare ikke se det. Det skamfullt hvor blind jeg har vært. Ha, jeg tror Team Star den eneste skatten I livet mitt. Men... Jeg har kanskje tatt feil. Matboksen, det meg. Atticus Stjernebadge, den din nå, ikke sant? Jeg skjønner. Nå som sjefen har blitt tatt ut, så blir Navi Squads... Så Navi Squads dager talte. Nå Atticus også. Beklager, jeg har mye på tankene. Så, operasjon Starfall. Det kun to baser igjen, så det går visst ganske bra. Det virker som det en god tid å la deg vite hva jeg egentlig ute etter. Vårt siste mål... å beseire Masterminden,
som først rekrutterte de fem squadbossene og lagde Team Star, den de kaller den store sjefen. Hvem vet? De kontrollerer de fem squadbossene fra skyggene, det alt noen kan si. Hvis vi kan besære denne personen og få dem til å deklarere at teamet skal bli oppløst, så det alt for Team Star. Siden store sjefen aldri viste seg selv i deres egen base, og holder identiteten gjemt, så tror jeg ikke det en person som liker spotlightet. Men når alle squadbossene ute av action, så kan det at den store sjefen endelig viser seg. Nå, belønningen din. Jeg skal overføre litt LP til telefonen din, som jeg har lovet. Yay, mer TMs. La Pokémon dine lære sterkere angrep, sånn at vi kan fortsette denne operasjonen. Min supply unit burde være der snart. Hei, matboksen. Det hørtes ut som en ganske seriøs telefonsamtale. Nei, du, jeg snakket ikke til deg. Så den mesterhjernen som du snakket om. Cassiopeia nevnte dem til meg en gang også. Team Stars grunnlegger. Personen som forårsaket alt dette på akademiet, all misnøyen. Hvis ikke tar ned dem, så vil jeg tape det jeg skatter mest i hele verden. Å nei, jeg mener... det stemmer. Du må ha belønningen din her, før jeg glemmer det. Yay, materialer. Ok, da stikker jeg. Vi snakkes da. Og matboksen, ikke tap til de fyrene. Ok, vi besøret enda en Team Starbase. Da har vi tre under beltet, det to igjen. Og vi mangler fire gymmer, tror jeg. Og to Titans. Så vi begynner å komme oss videre i spillet, så det gjør vi virkelig. Åh, Applin. Hallo, jeg skal ikke ha dere! Vi skal den! Applin! Kom her! Åh, jeg elsker Applin. Nei! Nå ble jeg kjempeskuffet. Det var ikke en Applin allikevel. Det var en Sarua, og jeg poisoned, så dette ikke trygt for meg. Nå ble jeg kjempeskuffet. Åh, jeg hadde så lyst på en Applin. Ja, ja. Men også folkens, takk for å se på denne videoen av Pokémon Violet. Hvis du likte videoen, legg en like og abonner på kanalen, så se deg i neste episode. Ha det bra!